to really close. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Hei sammen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video på kanalen min. I dag så skal jeg gi en shoutout til en som heter Slayer Andreas. Og så skal jeg ta en titt på han her på kanalen sin. Altså videoer og sånt. Dette ser nå egentlig ganske bra ut. Hvis dere liker da kanalen til Slayer Andreas, så kommer jeg til å legge linken til kanalen hennes i beskrivelsen på videoen her. Det masse videoer fra Minecraft, altså Bedwars og Skywars og sånn. Så ta gjerne turen innom kanalen til Slayer Andreas. Så hvis dere liker det dere ser på kanalen, så gjerne abonner. Og det var egentlig alt jeg hadde på kanalen, eller på videoen her for i dag. Så ses vi i en annen video, eller livestream ikke alt for lenge. Takk for at dere så på, og ha det bra. Arve Pleng, sign ut.